Skal vi se, da er det siste side, og da var den... Ah, så fantastisk fint tog, altså. Oi, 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 oi. Så fint å se deg forresten. Du, jeg lurer på en ting da. Liker du å bygge Lego? Altså, jeg elsker å bygge Lego. Men det som er så viktig med Lego, det er at du må følge disse tegningene. Helt nøyaktig. Om det skal bli sånn som det står bildet på esken. Og jo større settet er, jo vanskeligere blir det. Jeg kan kjenne noen ganger at jeg vil gjøre det fortere. Hoppe over noen sider liksom. Men da blir det ikke rett. Jeg er nødt til å gå den lengste og tyngste veien for at det skal bli rett. Og sånn er det mange ganger i livet også. Det er ikke alltid lett å gjøre det som er rett. Mobbing for eksempel. Det kan være sånn at, at noen i klassen blir mobba, og det letteste det er jo ofte å ikke bry seg. Men det er jo ikke rett. Altså, vi må jo si fra. Eller det kan være lett at vi mobber selv. For det kan jo mange ganger virke som en lett måte å bli populær på. Å få andre til å le av det du sier og gjør, men på andres bekostning. David, han visste han skulle bli konge. Og han hadde mulighet til å drepe Saul da Saul kom inn i den hula. Og det virka så lett, men det var ikke rett. Selv om Saul faktisk var ute etter å ta livet av David. Men David gjorde det som var rett. Ikke det som var lett. Han sparte Saul sitt liv, og Gud velsigna David for det. David ble jo faktisk konge til slutt. I Bibelen så fortelles det at inni oss så er det en kamp mellom det å gjøre det vi selv vil, å være egoistisk, tenke på oss selv, gjøre det lette, og det å gjøre det gode, Guds vilje, det rette. Men så står det at Gud gir oss sin ånd, sånn at vi får kraft og hjelp til å gjøre det rette. Så selv om det å gjøre rett ikke er lett, så hjelper Gud oss til det. For det rette er alltid det beste. Også med Lego faktisk. Det er kanskje ikke det letteste, men det er det kuleste å få dette helt ferdig og riktig. Ikke sant? Altså, jeg skal bygge litt videre. Må du ha en fin dag videre, og må Gud velsigne deg.